Kjære alle sammen, vi i ferd med å avslutte et usedvanlig krevende år, enten vi snakker for det globale samfunnet eller oss på NHH. Sammen har vi stått igjennom tiltak som ikke alltid har vært like morsomme å leve med. Vi har også stått igjennom særlige utfordringer, jamfør den perioden hvor NHH var Norges Wuhan. Det er heldigvis historie. Det vil fortsatt være krevende, men steg for steg går vi inn i lysere tider. Det er mye å se frem til. Vi flytter inn i et nytt bygg. Vi har oppdemmet energi, og vi har oppdemmet iver etter felles aktivitet. Samtidig så tar vi med oss lærdommen om å ta vare på hverandre. Det er vel verdt å dra med seg. Nå er det juleferie. Takk for innsatsen. Nyt juleferien med familie og venner. Ha en riktig god jul.